Vær sulten når du spiser. Sult er et tegn på at magen er klar for å få mer mat. Ikke spis før forrige måltid er fordøyd, for det vil gjøre at maten ikke blir ordentlig forbrent, og du får slaggstoffer som et biprodukt av fordøyelsesprosessen. Hvis du ikke føler sult i det hele tatt, så la det i hvert fall gå 3-4 timer mellom større måltider. Her er også en oppskrift på hvordan du kan få opp sultfølelsen. Det du gjør, du tar en bit med sånn ingefærrot, tar av skallet, og så kan du presse det i en hvitløkspresse. Eventuelt kan du raspe det, og så ta det i en morter med litt grann varmt vann. Bare noen dråper. Og så tar du en skive med sitron, og så presser jusen ut av den. Og så tar du en klype med Himalaya-salt oppi dette her. Og det tar du rett før du skal spise. Det vil gjøre at du får i gang forbrennelsesprosessen i magen, og du vil være mye mer klar til å fordøye maten. Det er noen som ikke skal gjøre dette. Hvis du har veldig høy pitta, så bør ikke du bruke denne oppskriften. Så hvis du har mye syre i kroppen, altså mye betennelser, sur eller løs avføring, veldig mye irritasjon, sure oppstøt som kommer fra høy pitta. Hvis de sure oppstøtene kommer fra at du har litt sånn svak magesyre, lite magesyre, så er det ok å bruke dette her. Hvis du har mye røde øyne og utbrudd i huden. I alle de tilfellene bør du ikke ta dette her. Men hvis du har veldig mye sånn kafa i kroppen, veldig mye slaggstoffer og mye slim og sånne ting, så er dette her veldig bra å ta. Så dette var 15. video i vår serie om ayurvediske råd for å rense kroppen. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter, og så håper jeg at du har nytte av rådene.